Jeg veldig stolt av å jobbe i en organisasjon der så mange ønsker å bidra og engasjere seg i utviklingen vår. Og jeg tenker også at med de verktøyene som vi har tilgjengelig nå, så har vi all mulighet til å lykkes med det. Når vi skulle i gang med å finne ut hvilken leverandør vi ønsket for puls- og medarbeiderundersøkelse, så hadde vi 4 leverandører inne. Og vi endte opp da med Catalyst One Engage. De så veldig etter en tydelig partner som kunne rådgi og veilede på den reisen som de var på. De hadde en veldig tydelig plan for digitaliseringen sin, så den ble vi heldigvis med på. Grunnen til det var at vi opplevde at de var ekstremt brukervennlige. Det var veldig enkelt, både i forhold til utsendelse. Og i tillegg til det så er det ekstremt viktig at lederne får et eierskap til prosessen, og at det er enkelt for de også å kunne følge opp resultatene. Og at de har den innsikten de trenger da, for å jobbe videre i teamet eller avdelingen sin. Og det opplever vi at Catalyst One virkelig har levert på. Så er det jo en stor fordel at HR-systemet vårt som vi benytter, som er via Catalyst One, som vi kaller MinCoop, også er så tett koblet på Catalyst One Engage. Så vi sparer masse tid i forhold til alt det administrative i forkant av utsendelser av undersøkelser. Og vi vet at dataene som går over og det vi sender ut er riktig. Fordelen med å ha en sterk masterdata i bånd er jo at du får god kvalitet på de dataene som du bruker i den innsikten som ligger i analyseverktøyet. Vi ser jo at vi nå har høyere svarprosent enn vi noensinne tidligere har hatt. Medarbeidere er engasjert og ønsker å bidra til at vi skal få et så godt arbeidsmiljø som mulig. Det har alltid vært et veldig, veldig godt samarbeid. Vi har hatt samme mål. Vi har vært veldig opptatt av å drive alt vi gjør mot dette målet, og vi har hatt det gøy. Samarbeidet med Catalyst One Engage har fungert kjempebra, både gjennom implementeringen av systemet. De har vært på og svart oss opp hele tiden og vist oss den fantastiske løsningen deres. Og den dialogen som vi også har nå i etterkant at vi har implementert, har også vært kjempefin.